Hei og velkommen til den undervisningen jeg skal ha for deg I dag. Og I dag så skal jeg fortsette med en serie som jeg har kalt for Gud. Det Gud som har gitt deg følelser. Og det sant at det Gud som har gitt oss følelser. Og du var ment til å ha disse følelsene for at du skulle oppleve livet til 100% egentlig. Jesus sa at jeg har kommet for at dere skal liv og liv I overflod. Og Gud ønsker at vi skal føle noe. Gud har gitt oss følelser for at vi skal føle noe. Og først og fremst ønsker han at vi skal være med godt mot, at vi skal være med god helse, at vi skal ha det bra I vår sjel. I 3. Johannes så snakker han om det, at jeg ber om at dere må ha det vel, at dere må ha det godt, liksom din sjel har det godt, og så videre. Så Johannes snakker om det, og Bibelen ønsker at vi skal være glad. Det faktisk sånn å ønske det. Det mange som ikke tror det. Mange som ser på religion og tenker I religiøse tanker, I religiøse tankebaner, og tenker at glede og så videre, det er en sånn, du skal ikke ha for mye av det på en måte. Det liksom, det greit med litt, men ikke for mye av det. Ikke for mye av det gode, på en måte. Men det ikke slik. Gud har gitt oss følelser, og Gud har virkelig en hensikt med dem. Han ønsker virkelig at vi skal nyte de følelsene som vi har. At de skal være oss til en hjelp. Og Gud også ønsker å lede oss gjennom følelser også. Men I dag så skal jeg også snakke om hvordan du kan kontrollere dine følelser. Jeg har vært innom det allerede litt I den undervisningen. Men jeg skal likevel snakke litt mer om det. Hvordan du kan kontrollere dine følelser. Så det det som på en måte temaet mitt I dag. Hvordan kan jeg kontrollere dem? Hva løsningen på en måte? Og jeg skal gi deg noen løsninger her I dag. Og som du vil se av den undervisningen, så det et opptak fra noen år tilbake, men den like aktuell I dag. Så derfor så har jeg valgt å ta det med, jeg har valgt å legge det ut på nytt igjen. Jeg har gjort noen sånne, eller redigert litt randet. Ikke så veldig mye egentlig, men jeg har redigert litt randet og lagt til en sånn intro på hver del. Så det det jeg også gjør I dag. Og jeg har en del til av denne undervisningen, så får vi da også den siste delen av denne undervisningen også. Og da skal jeg snakke litt om at Jesus hadde følelser, at Gud har følelser. Så det ganske en selvfølgelig, men noen ganger så glemmer vi det. Men jeg skal, ja, du vil se at det en reprise, men følg med allikevel på denne undervisningen. Og husk også at du kan laste ned mine podcast. På bibelundervisning.com så kan du gå til bibelundervisning.com og du kan laste ned podcast der. Og ikke bare det, men du kan også gå på Spotify eller på iTunes sin podcaster, og du kan også laste den ned gjennom disse kanalene, gjennom Spotify eller Apple sin podcast. Det kan du også gjøre, og du kan også gå til, jeg har noen videoer på YouTube, så gå også til YouTube-kanalen min, eller du kan også gå på Facebook, har jeg også, og jeg legger det ut på Facebook. Og jeg har også på en webside som jeg har kalt for bibelundervisning.com. Og hvis du skulle være med på å ønske å gi en gave for eksempel, så gjør deg gjerne det. Og du kan gjøre det på VIPS 990-354. VIPS 990-354. Så føler jeg fri til å gi en gave. Hvis du føler at du har blitt velsignet og ønsker å velsigne noe tilbake, så føler jeg fri til å gjøre det. Vi setter I gang med en liten intro, og så kommer jeg tilbake I en litt yngre form, og så skal jeg ha en undervisning for deg om at du kan kontrollere dine følelser. Dårlige nyhetene, det ikke de triste nyhetene og så videre, men det de gode nyhetene jeg ønsker å fortelle om. Og en del har fremstilt denne boka som dårlige nyheter. Men jeg bygger det opp igjen. Fikk å ha opp dine tanker slik at du ser sannheten og gi deg noen sannheter som gjør at du kan bli fri. Men I dag så skal jeg egentlig snakke litt om dette med hvordan du kan kontrollere dem. Hvordan kan du kontrollere følelser, og det egentlig det som jeg skal snakke om I dag. Vi har snakket om hva følelser kan føre til, og hva loviskhet har gjort med følelser, og så videre, og siste gang så snakket jeg om dette med at følelsene kan lede oss til for eksempel sykdommer også, videre. Og hvis du vil ha et vittnesbyrd om dette med helbredelse, så, og mitt vittnesbyrd om helbredelse, så få med deg forrige del av denne undervisningen, der jeg fortalte hvordan jeg hadde hatt en allergisykdom som ingen leger kunne fant ut av, og som jeg hadde i mange år.
og hvordan Jesus har ledet meg ut I frihet på akkurat det området der med allergier, med matallergier. Så, men I dag så skal vi snakke om det litt mer konkret om dette her. Jeg har allerede vært litt innom det også, hvordan du kan kontrollere følelser og så videre. Men i dag så skal jeg mer konkret bruke tid på å snakke konkret om akkurat det. Og siden vi vet at vi har følelser, og vi vet at de kan lede oss galt av sted, så det viktig å vite hvordan vi skal håndtere dem også. Og hvis du tenker at følelser, du har følelser om, hvis du vet at du har følelser som kan lede deg bort ifra Guds vilje, så det viktig at du gjør noe med dine tanker, slik at du har kontroll over dem før de vil kontrollere deg. Og jeg har sagt dette før, at alt, hvordan du kan kontrollere dine tanker, handler egentlig om hvordan du kontrollerer, og hvordan du kan kontrollere dine følelser, handler om hvordan du kontrollerer dine tanker, hva du tenker. Og hvis du har masse negative tanker, så tenk over hva du har tenkt, eller negative følelser, så tenk over hva du har tenkt på. Tenk litt etter hva du har tenkt på. Hvis du har tenkt på mange masse deprimerende tanker, og håpløse tanker og så videre, så nettopp det som vil komme frem, det de følelsene du da vil ha, negative. Du vil føle at du vil føle deg motløs. Du vil føle deg deprimert og så videre, hvis du begynner å ha deprimerende og negative tanker. Og du kan faktisk ikke føle noe du ikke har tenkt. Og det mange som ikke er klar over det, det mange som ikke tror meg når jeg sier det. At du kan ikke føle noe du ikke har tenkt. Det kommer alltid først en tanke før du har en følelse. Så noen ganger så kan tankene på meg, disse tingene egentlig være litt sånn pingpong egentlig. De tanker og følelser kan være litt sånn pingpong med hverandre. At du har på en måte en tanke som leder til en følelse. Og den følelsen kan også lede deg til å begynne å tenke noe annet, eller tenke til noe annet på en måte. Så den tanken leder til en følelse igjen, og så videre. Så du kan ha en sånn pingpong egentlig også. Men det starter alltid med en tanke. Og følelsene kan føre deg til at du begynner å tenke noe annet igjen, og så videre. Så noen ganger tenker man at nei, det stemmer ikke, på en måte. Det følelsene som styrer mine tanker, egentlig. Men du vil finne ut at de ofte slår litt sånn pingpong med deg, egentlig. Men det starter alltid med en tanke. Og hvis du kan kontrollere dine tanker, så kan du også kontrollere dine følelser. Og det derfor også Bibelen egentlig snakker om det, at vi kan kontrollere våre tanker. Derfor Bibelen snakker om fornyelse av sinnet og så videre. For Bibelen også vet det at når vi har mulighet til å styre våre tanker, og fornye våre tanker og så videre, så vil vi også kunne kontrollere våre følelser. Så hvis dine tanker på linje med Guds ord, så vil også dine følelser følge deretter. Og i 2. Korinter 10:4-5, så står det at for våre våpen ikke kjødelige, men de mektige for Gud til å bryte ned festningsverker, i det vi rimer ned tankebygninger og enhver høyde som reiser seg mot kunnskapen om Gud og tar enhver tanke til fange under lydighet mot Kristus. Og mange ganger så kan vi ha feil kunnskap om Gud. Og det noe av det som jeg har vært igjennom her, sånn at noen ganger så har vi feil kunnskap om hvem Gud er. Og vi har også feil kunnskap om hvem vi I Gud, men ofte så har vi også en feil kunnskap om hvem Gud og det der det starter egentlig, at vi må få rett kunnskap om hvem Gud Og når vi begynner å få rett kunnskap om hvem Gud så vil vi også faktisk se at vi har autoritet og vi har makt til å ikke la oss lede av våre følelser. Så igjen dette her, dine tanker de leder deg til noen følelser. Hvis du tenker at jeg mislykket, hvis du tenker at ting håpløst, jeg har prøvd på ting igjen og igjen, og det håpløst for meg, og så videre, så vil du ha en følelse av dette håpløshet og mislykkethet. Og hvis jeg frykter mye, så vil mine følelser også følge etter frykten, egentlig. Jeg vil også få en følelse av frykt. Hvis jeg mye bekymret, så vil også følelsene mine gå I samme retning, jeg vil begynne å føle meg for bekymret, og så videre. Så tenk over hva du har tenkt på. Du kan følge dine følelser egentlig hvis du tenker hva du har tenkt på. Og hvis du føler det, så vil du finne grunnen til dine negative følelser. Og negative følelser kommer også fordi vi glemmer hvem Gud Vi har feil kunnskap, eller vi har feil kunnskap om Gud, eller vi glemmer egentlig sannheten om Gud. Og vi glemmer hvem vi I Kristus, hva vi I Jesus, og hva vi har I Jesus. Og vi glemmer vår sanne identitet, vi glemmer hvem vi Og det var det som sagt, når Jesus ble fristet I ørkenen, I 40 dager I ørkenen, og djevelen kom og fristet han etter 40 dager, så fristelsene hans gikk ut på dette her med identitet. Hvem tror du at du Og før Jesus ble ledet ut I ørkenen, så ble han døpt I Jordan. Han ble døpt av Johannes døperen.
Og når han blir døpt der i Jordan, så hva er det på en måte den hellige ånd sier? Hva er det Gud sier over Jesus? Johan, han sier at dette er min sønn som jeg har velbehag i. Dette er min sønn. Det Gud gjorde, Gud kunne sagt mange ting der sånn egentlig. Ja, du skal gjøre store ting, og du skal gjøre ditt og datt, og så videre. Men det som Gud sier, at han bekrefter Jesus sin identitet. Han bekrefter at han er Guds sønn, som jeg har behag i. Og dette her er viktig. Dette her er så viktig, at du ser dette her. For dette har med din identitet å gjøre også. For det er hva Gud sier om deg også. Du er i Kristus. Du er også hans sønn som han har stor behag i, som har velbehag i. Han har velbehag i deg, fordi du er hans sønn også. Du er i Kristus, og derfor så er du hans sønn. Du er hans ekte sønn, du er hans sønn. Og når vi vet det, når vi vet disse tingene, når vi blir etablert og grunnfestet i vår identitet, så kan ikke egentlig fienden friste oss og prøve å friste oss, men han vil ikke kunne vinne. Han vil ikke kunne vinne over oss. Og det er derfor Jesus også klarte å vinne over fienden, fordi han visste hvem han var. Djevelen prøvde også å så tvil om hvem han var, hans identitet. Hvis du er Guds sønn, da kast han ned herfra, eller gjør stein til brød, og så videre. Og hvis du bevis at du er Guds sønn. Han så det tvil om hans identitet, men Jesus visste hvem han var. Derfor kunne han stå i djevelen imot, og djevelen måtte fly ifra ham, fordi han visste sin identitet. Og en ting som er viktig, og det er noe som jeg kommer inn på det aller siste delen av denne undervisningen, som jeg kommer neste del av denne undervisningen. Dette er nest siste del, og neste del kommer neste gang. Men det som er viktig å se også er at Jesus hadde følelser, men følelsene aldri kontrollerte ham. Først og fremst fordi han visste hvem han var i Kristus. Og hvis dine tanker er på linje med Guds ord, og du vet hvem du er i Kristus, så vil også dine følelser følge dine tanker, så vil du velge etter det som er sannhet. Og du vil ikke følge etter dine følelser. I ordspråkene 16:32 så står det at den som er sent til vrede er en by bedre enn den som er mektig. Den som kan styre sin ånd, eller sitt sinn, er bedre enn den som inntar en by. Og sin ånd her er egentlig referert egentlig til våre følelser egentlig. Så det han sier er egentlig at den som kan styre sine følelser er en mektigere enn han som inntar en by. Og hvis du styrer dine følelser, så er du mektigere enn en armé som inntar en by. Og det mye motsatte skjer også hvis du lar følelsene dominere over deg og kontrollere deg. Han er som en by som blir inntatt av en armé. Men du må huske hvem du er. Du må huske hva du er. Du må huske hvem du er i Kristus. Husk at du har autoritet, makt og autoritet over dine følelser, fordi du er i Kristus, og han er i deg. Og dette er hovedtinget du trenger å fornye dine tanker rundt, egentlig. Det handler om fornyelsen av tankene dine, hva du tenker. Men du må tenke rundt dette her, at du må trenger å fornye tankene dine. Og det er veldig mange som lærer seg påvirke av omstendigheter. Og de som mange som er deprimerte kan så føle seg litt sånn deprimerte og så videre. De tenker at hvis det bare omstendighetene kan forandre seg, så vil jeg bli lykkelig. Og igjen så handler dette om å finne et tomrom, at man føler at man har et behov, at man føler at man har et tomrom på innsiden, som man tenker at hvis bare dette skjer, og hvis dette her skjer, og hvis omstendighetene bare forandrer seg, så vil jeg bli lykkelig. Hvis jeg blir gift, eller hvis jeg finner en bedre jobb, eller et bedre sted å bo, eller hvis jeg bare får en ny bil, på en måte, så eller vinner en million i tipping, og så videre, så vil jeg bli lykkelig, så vil jeg på en måte, dette tomrommet blir fylt. Men du vil alltid finne ut at det er noe mer. Hvis du søker hele tiden etter de tingene der sånn, så vil du alltid se at det er noe mer der sånn som ikke blir oppfylt. Og for den eneste måten som du kan bli tilfreds på, er å se hvem du er i Kristus, hva du allerede har i Kristus. Du kan hvile i det som du har allerede fått. Og du trenger ikke å prøve å søke for å finne noe heller. Du har allerede fått alt du trenger egentlig i Gud. Og vi kan ha forskjellige måter å søke disse tingene på. Noen ganger så søker vi det på en måte feil steder også. Vi søker det for eksempel hvis man har tomrom og man ønsker for eksempel å bli gift, eller man ønsker å finne en kone eller et eller annet sånt nå. Og så søker man på feil steder, og man går kanskje på feil steder for å finne disse tingene og for å fylle dette tomrommet, eller man kanskje til og med går på nett og så videre og ser på ting der man ikke blir sett på, og så videre.
og for å på en måte tilfredsstille et tomrom som man føler at man har. Og det er på en måte en side vi kan gjøre, men vi kan også gjøre det på en åndelig måte. Vi kan tenke på at jeg må gå på neste, man er sånn der, hva heter for noe, sånn konferansehopping. Man går fra den ene konferansen til den andre, for på konferanser og sånne ting, så får man sånn, litt sånn boost på en måte. Da føler jeg at det er det godt å være kristen, og da er det godt å leve, og så videre. Når man er på å ha god lovsang, og man har god forkynnelse, og så videre, så får man sånn noen boost på en måte. Så man hopper til den ene konferansen etter den andre, og man lever egentlig ikke mellom konferansene, man bare lever på konferansene egentlig. Og det er igjen dette her med at man tror man har et tomrom, tror man at man ikke er tilfreds, man bare tenker på, hvis det bare kommer på den konferansen, bare kommer til den lovsangskonferansen, eller hvis det bare kommer dit og datt, og man drar kanskje rundt halve jorda for å gå på den ene konferansen etter den andre, og kanskje man søker helbredelse og så videre, og man flyr rundt overalt og prøver å på en måte å finne lykke, finne gleden på en måte, på en eller annen måte. Du tenker at gleden er der på der å finne der sånn, og kanskje de har en nøkkel så at jeg kan bli glad hele tiden, at jeg slipper å gå på disse konferansene hele tiden, og de syndeproblemene sliter med, og så videre. Hvis jeg bare går på den konferansen, da vil jeg få svaret. Altså går vi etter konferanse, etter konferanse, etter konferanse, og kanskje til bibelskole, til bibelskole, til bibelskole. Men så finner man aldri det man egentlig leter etter. For det som du leter etter, det er allerede der. Du har bare blitt lurt. Det har bare blitt lurt at jeg tror at det er noe mer. Men hele Kristi fylde, den bor i deg allerede. Den er allerede i deg. Så du trenger ikke å se noe, du trenger ikke å finne, du leter noe lenger enn her. Den er allerede her på innsiden. Guds fred, Guds glede, all helbredelse, alt er der allerede, for du er i Kristus. Det er der allerede. Du kan bare slappe av. Du kan bare nyte hans nærvær akkurat nå. Du trenger ikke gå på en konferanse for å nyte Guds nærvær. Du kan sette deg ned og nyte hans nærvær akkurat nå. Du er hans elskede barn. Du er hans sønn som han har behag i akkurat nå. Og du kan hvile i akkurat det. Du trenger, det er fint med seminarer, og det er fint med undervisning og så videre. Og jeg sier ikke noe mot det, men hvis vi hele tiden bare går etter det for å på en måte få et nytt kick, eller for å få et nytt svar, eller et eller annet sånt nå, så er ikke det riktig heller. Så man prøver igjen å fylle dette tomrommet for å bli akseptert eller elsket, for å finne en hensikt med livet eller et eller annet sånt nå. Og vi blir lurt av fine stemme som sier at Gud har ikke gitt deg alt. Det er noe mer. Det er noe mer du mangler. Det er noe som du ikke har fått ennå, og så videre. Og at Gud på en måte har en hemmelig hensikt med et eller annet, eller han har en hemmelig hensikt med ditt liv, eller Gud, han er ikke helt god på en måte, eller han er noen sånne, han er litt lunefull av og til, og så videre. Det er liksom de følelsene som Gud, som djevelen ønsker at du skal ha om Gud. At Gud er litt lunefull, du vet ikke helt hvor du har den henne. Akkurat sånn som den guden som muslimene tror på, for eksempel, er veldig lunefull. En dag så er han sint, og en annen dag så tilgir han og er kjærlighet. Men det er ikke den guden som vi tror på. Vår Gud, han er konstant. Hos han er det ingen skiftende skygge. Hos han er det ikke noe skifte mellom mørke og lys, og så videre. Som Jakob snakker om dette her. Men Gud er konstant. Han er ikke humørsyk. Han er ikke en dag glad, men en gang glad for deg og er lykkelig med deg, og en annen dag så er han sur og grinete. Gud har ingen dårlige dager. Hans dager er det samme hele tiden. Så men det er veldig viktig å tenke, at du tenker rett. Og det går ut på. Det er på den måten du kan vinne seier over negative følelser, hvordan du kan kontrollere følelser, er at du må vite, du må være klar over hva du tenker. Du må være klar over hva du tenker. Så ikke bekjenn altså negativt over deg selv, for det du begynner å bekjenne og tro om deg selv, det er nettopp det du tror at du er. Du vil begynne å tro at det er noe du ikke er. I ordspråkene 23-7 så står det at han tenker i sin sjel, slik er han. Du blir egentlig litt av det som du tenker. Men det er ikke din sanne identitet, men du tror at du er det. Du tror at du er kanskje en veldig melakonsk person, som alltid er pessimistisk og så videre. Og du kan tro at det er deg, du kan tro at du kan bli programmert til å tro at det er deg, at det er slik som du er. For slik som du begynner, hvis du begynner å tenke at du er slik, så vil du begynne å handle ut det som du tror at du er. Og
Og det sånn at ord faktisk produserer tanker, og tanker produserer følelser, og følelser produserer avgjørelser, og avgjørelser produserer en handling. Og handling produserer en vane, og vane produserer en karakter. Og karakter det kan egentlig bestemme din framtid. De tingene er ikke, selv om du har en karakter som du har blitt programmert til å gjøre, hvis du har programmert til å gjøre en spesiell ting som er negativt, hvis det er noe i livet ditt som du vet at du gjør igjen og igjen og igjen, og det er på en måte en slags karakter i deg, så er den karakteren ikke hvem du egentlig er på innsiden. Det er ikke den som Gud egentlig har skapt deg til å være. For Gud skapte ikke noe som er negativt. Hvis det å være melankolsk er en negativ ting, så skapte ikke Gud deg til å være veldig melankolsk. Gud skapte oss med mange forskjellige personligheter og så videre, men det er så mange ting som har blitt programmert. Derfor er det en av grunnene til at jeg ikke er noe særlig glad i disse personlighetstestene som man har. Fordi man kan finne ut, ja, man kan, med disse personlighetstestene så kan man kanskje finne ut hva man er akkurat nå. Og det kan være nyttig noen ganger å finne ut hvor man er akkurat nå. Men disse personlighetstestene, de forteller ikke hva slags person du er egentlig. Det forteller ingenting om hvem du egentlig er egentlig. For det er så mange ting som du har blitt programmert med, som du tror er deg. Gjennom familien din og så videre, og den måten som foreldrene dine oppført seg på og så videre. Mange av disse tingene, det er bare programmeringer. Men det forteller ikke hvem du virkelig er, hvem du egentlig er. Og noen ganger så er det vanskelig nesten å finne det der, hvem vi virkelig er. Men det er bare med Guds hjelp så kan du skalle av på en måte de tingene som du ikke er. Men det er bare med Guds hjelp du kan gjøre det. Og selv om du har produsert har en karakter som er negativt, så betyr ikke det at du ikke kan bli reprogrammert. Så betyr ikke det at du ikke kan bli fri fra det. Det er de gode nyhetene. Du kan bli fri fra det. Alt som er negativt i livet ditt, alt som er negativt for din personlighet og så videre, er noe som kan bli reprogrammert, for det er ikke den du virkelig er. Og det er to viktige sannheter som Bibelen forteller deg, at du kan ta kontroll over dine følelser, fordi du er en ny skapning, og Jesus bor i deg, og du er i ham. Derfor kan du kontrollere hva du tenker og hva du sier. Så dette er egentlig gode nyheter. Selv om du har kanskje fulgt dine følelser, og selv om det har blitt en karakter i deg, så er ikke den du virkelig er skapt til å være. Du er en ny skapning, og den nye skapningen er ikke de negative tingene som du kanskje har gjort og det du gjør. For det du gjør viser ikke hvem du virkelig er. Din karakter egentlig, sånn som du kanskje viser ut av, det er mange ganger ikke den du virkelig er. Og du vet, som kristen så er du allerede blitt korsfestet med Kristus. I Galaterne 2:20 så står det at jeg er korsfestet med Kristus. Og det står også i 2. Korinter 5:17 at det gamle er borte. Jeg er en ny skapning, og det gamle er borte, og alt er blitt nytt. Og det er det sannhet om deg, det øyeblikket du tok imot Jesus. Og så lenge du forblir en kristen, så er også faktisk også åndens frukter allerede i deg. De er allerede boende i deg. Galaterne 5:22-24, det er allerede der, det er allerede i deg. Det står at man åndens frukter er kjærlighet, glede, fred, langmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, sakmodighet, selvtukt. Loven er ikke mot slike. Og de som tilhører Kristus har korsfestet kjødet med dens lidenskap og lyster. Dette er din sanne karakter. Dette her er din sanne karakter. De andre tingene er bare noe som du har blitt programmert med. Noe som ikke egentlig er deg. Du har kjærlighet, du har glede, du har fred. I den nye skapningen så er du fred, så har du fred. Så er du tålmodig, så er du vennlig, så er du godhet. Så gjør du godt. Og det andre, du er trofast. Du er ydmyk. Sakmodighet kan bety ydmyk. Og du har selvkontroll. Selvtukt, det betyr egentlig, jeg skjønner ikke helt hvorfor de oversetter på den måten her. På engelsk oversettelse så står det selvkontroll og ydmykhet og så videre. I stedet for sakmodighet. Sakmodighet kan også oversettes med ydmykhet egentlig. Så dette her er din sanne identitet. Det er nå din karakter. De andre karakterene er bare innøvd. Det er bare noe som er programmert. Og også for de som tilhører Kristus, de som er i Kristus, de har korsfestet kjødet, de har korsfestet sitt gamle natur, de har korsfestet sin gamle karakter. De har allerede korsfestet disse tingene allerede. Det er ikke deg lenger, egentlig. Det er ikke en del av din personlighet lenger. Den gamle deg, den gamle Adam, den gamle karakteren, den gamle personen som ønsket å gjøre disse tingene, og som var negativt, og så videre, det er ikke deg lenger. Du kan fremdeles tro at det er deg, selv om du har blitt en kristen, og så videre, så kan du fremdeles tro at det er deg. Men det er ikke den du virkelig er.
Så dette her veldig viktig å se. Og hvis du studerer Paulus sine brev, så vil du se at Paulus sier noe av det samme som jeg sier her sånn nå. Og det som du trenger å gjøre, det er å omprogrammeres fra en negativ karakter til den du egentlig er. For den negative karakteren er ikke deg. Og fordi dette ikke lenger er deg, så trenger du heller ikke å vandre etter deg. Du trenger ikke å vandre etter kjødet, du trenger ikke å vandre etter den gamle deg, den gamle karakteren som du hadde, og så videre. Som om den fremdeles skulle være i livet, for det er ikke deg lenger. Du er død, og ditt liv er skjult i Kristus, i Gud. Og derfor så trenger du ikke lenger å vandre som om du fremdeles var i ditt gamle jeg, ditt gamle karakter, eller noe sånt. Eller altså, som om du levde fremdeles i syndens rike, og mørkets rike, og under dens herredømme. Du er ikke lenger en slave under synd. Men du har blitt tjenere for rettferdighet nå. Så at ikke disse gamle tingene skal lenger råde over deg, den gamle karakteren og disse gamle tingene skal råde over deg. Du er fri og vandrer, og det er viktig at du vandrer i din frihet, og ikke lar det legge deg under for loven igjen, og tror at du er en gammel skapning. Den loven igjen også, som leder deg til synd egentlig. Fordi du er rettferdig, og fordi du er hellig, og din kropp er et tempel for den hellige ånd, så bruk ikke, heller ikke din kropp som et instrument for urettferdighet. Men bruk din kropp for rettferdighet. Du gjør det som er godt i stedet for. Før så gjorde det, så stilte du dine lemmer fram, dine fysiske kropp, så stilte det fram til et tjene for urettferdighet, for synd og så videre. Du gjorde synd, og du gjorde gale ting med kroppen din. Men siden du nå er et tempel for den hellige ånd, siden du nå har fått en ny karakter på innsiden, siden du nå har blitt en ny skapning på innsiden, så ikke vandre lenger som du gjorde en gang før. For det er ikke deg lenger. Ikke still lemmene dine til rådighet for synd lenger. For det er ikke deg lenger, det er ikke din karakter på innsiden lenger. Så bruk kroppene deres til å gjøre noe som er rettferdig og godt, i stedet for å bruke det til, slik som dere gjorde før, bruke kroppen til noe ondt. Og disse tingene som jeg snakket om nå, det her faktisk er bare gjengitt Paulus egentlig, jeg er bare fritt gjengitt Paulus. Og du kan bare lese Romerne 6 og Galaterne 5 og Kolosserne også, Kolosserne 1-3, kapittel 1-3 også, så vil du se at jeg har gjengitt det faktisk Paulus en del her. Men til slutt i dag også, så ønsker jeg også å si noe som står i Kolosserne, Kolosserbrevet. Og det handler om dette her, at vi må bli grunnfestet i Kristus. Vi må bli grunnfestet i Kristus. Vi må bli grunnfestet i den vi er i Kristus. Og vi må forstå hvem vi er i Kristus. At Kristus er i oss håp om herlighet, og så videre står det i Kolosserne. Og Kristus er i oss. Han er håp om herligheten. Han er herligheten som bor i oss. Han er allerede i oss. Og Kristus er i oss. Og jeg nevnte det i Kolosserne. Det er utrolig mange steder det står i Kolosserne. I ham har vi dette her. I ham, i ham, i ham. I Kristus, i ham. Men i Kolosserne her, i Kolosserne 2:6-8, så står det at slik dere altså har tatt imot Kristus Jesus, Herren, så vandre i ham. Så når, som en ny skapning, så er det viktig at vi vandrer i ham. At vi også, fordi vi er i ham, så må vi også vandre som om vi er i ham. Vi må også vandre i ham. Så vi må fornye tankene våre og tenke ut, hvem er vi egentlig? Hvem er vi? For det eneste handler om å fornye tankene våre om hvem vi er og hvem Gud er. Og så videre her sånn så står det at, vi kan ta fra vers 6 igjen, slik dere har tatt imot Jesus Kristus Jesus, Herren, så vandre i ham, rotfestet og oppbygget i ham. Rotfestet og oppbygget i ham. Jeg har dette uttrykket, i ham. I troen, og grunnfestet i troen. Slik dere er blitt opplært til i det dere er rike i den metaksigelse. Se til at ikke noen som bedrar dere ved filosofi, tomt bedrag, eller etter menneskers overleveringer, eller etter verdens lærdommer, og ikke etter Kristus. Og de tingene jeg snakket om i denne undervisningen, egentlig har vært mye av dette her, av verdens lærdommer, og filosofier, og så videre, og verden, og menneskers overleveringer og så videre. Det kan være tradisjoner, det kan være religion og så videre som har kommet inn og så videre. Og så at, bli grunnfestet i ham. Bli grunnfestet i den dere er i ham. Bli grunnfestet i ham. Og vit at dere er døde og deres liv er skjult i Kristus Jesus også. Vi snakker Paulus om litt senere i Kolosserne 3. Og vit at vi er grunnfestet i troen. Vær grunnfestet i ham, vær grunnfestet i troen. Bli rotfestet og oppbygget i ham. I ham, i ham. Vi er i ham, vi må også bli grunnfestet og rotfestet i ham.
Og altså, så at vi ikke blir lurt av filosofier og bedrag og tomt bedrag og, eller etter menneskers overleveringer og verdens lærdommer og så videre og som ikke etter Kristus. Så vi må ikke la oss lure, vi må ikke la oss lure av religion og religiøsitet er en filosofi, det er en lære som ikke etter Kristus. Det er en vranglære, det er en vranglære der ute som til og med har sneket seg inn i kristendommen på en veldig, veldig stor måte. Og det var disse lærdommene og disse tingene som Paulus gikk veldig sterkt imot også. Den vranglæren som jeg Paulus gikk mest imot, det var dette med loviskhet. Dette med legalister og loviske personer og så videre som ønsket å bringe loven inn og bli blandet med kristendommen eller blandet med evangeliet. Og Paulus må skrive en del brev for å renske opp i disse tingene her. Galaterbrevet blant annet. Ja, det var en menighet, Galatermenigheten hadde begynt veldig bra, de hadde begynt i ånden, de hadde begynt og så videre ganske bra, men så begynte de å få litt dette her judaistene inn, og de på en måte begynte å følge loven, og de tenkte at vi må ha litt lov allikevel. Og han sier at dere dumme galaterne, dere uforstandige, dumme galaterne, foolish, hvordan kan det som har begynt dere som begynte i ånden, hvordan kan dere da prøve å oppfylle det i kjødet, hvorfor skal dere da fullføre det i kjødet og dette, så disse tingene er filosofier, det er menneskers overleveringer og det er tomt bedrag, disse tingene her og ikke etter Kristus, men vi må være grunnfestet i ham, vi må være grunnfestet i kjærlighet. Jeg tror Paulus sier dette her i, jeg tror det Efeserne 3 også, at vi må bli grunnfestet i kjærlighet. Og vi må bli grunnfestet i hvem han er, og vite hvem han er, og vi må bli grunnfestet i hvem vi er. Men jeg vet at jeg gjentar meg litt her nå, men det at vi virkelig ser hvem vi er i Kristus, og vår sanne identitet, dette er nøkkelen til å ikke bli ledet av våre negative følelser, og det som vi trenger virkelig, og det er det som vi virkelig trenger, det er å bli grunnfestet i hvem vi er i Kristus Jesus. Det er det som vi virkelig trenger, og vi blir grunnfestet i Kristus, både i hvem han er og hvem vi er i ham. Og igjen så vil jeg si dette her, Gud er ikke opptatt med vår synd, men å vise oss hvem vi virkelig er i ham. Han ønsker at vi skal bli grunnfestet i den vi virkelig er. Og jeg vet at jeg gjentar meg selv nå ganske mange ganger, men dette er så viktig, og dette er så viktig at du får tak i. Og dette er det viktigste i hele undervisningen her, denne undervisningen om følelser egentlig, og egentlig generelt undervisningen jeg har på nettet, så er dette en grunnleggende ting som du trenger å få tak i. Og det at vi blir grunnfestet i Gud, i hvem vi er i Gud, og så videre, det er det som vil få oss til ikke å synde. For da vet vi vår sanne identitet, og vi vet vår autoritet, og så videre. Og det er når vi ser at vi er elsket og akseptert av Gud, og så at vi ikke vil synde. Det er som sagt også viktig at vi, hvis vi har problemer med en synd og så videre, og så er det viktig å ikke på en måte fornekte det heller. Men vi må erkjenne at vi har et problem. For hvis du ikke erkjenner at du har et problem, så kan du heller ikke gjøre noe med problemet. Men for å bli løst fra problemet, så er ikke løsningen det å begynne å bli fokusert på problemet heller. Løsningen på vår syndeproblem er ikke å gå rundt hele dagen og bekjenne eller føle seg fordømt for sin synd. Og prøve å være veldig selvransakende og så videre. Faktisk så finner jeg ikke dette ordet selvransakende egentlig i Bibelen. Jeg har hørt det veldig mye i kristenheten og så videre at vi må være selvransakende. Og ofte når man snakker om selvransakende så snakker man det man må prøve å finne synd i livet sitt. At man må passe på at man ikke har uoppgjort synd og så videre i livet sitt. Og faktisk så kan jeg ikke finne det i det nye testamentet, at det handler om, når Paulus snakker om det, at vi må være selvransakende eller noe sånt nå. Men det er viktig å være klar over at man har synd. Det er viktig at man er klar over at man har problemer. Men det betyr ikke at du skal gå rundt hele dagen og være selvransakende eller prøve å finne synd og feil med deg selv og så videre. Og du vet at i Norge så er vi veldig flinke til dette her og prøve å se selv i de ikke-kristne. Dette er generelt sånn norsk kultur egentlig. Og det kommer litt fra en lovisk bakgrunn egentlig. Det tror jeg at det gjør. Men ofte så er vi flinkere til å prøve å finne feil med hverandre enn å finne hva som er bra og positivt med hverandre. Det er veldig enkelt å peke ut hverandres feil. Og det er veldig mange som også gjør det med seg selv. Man ser på alle ting som man har feil. Alt som ikke er deg.
Jeg har veldig fokus på det som ikke deg. Fokus på alle mine skrøpeligheter og svakheter og alle de syndene jeg gjør og alle disse gale tingene jeg gjør og hvor jeg burde ha vært og så videre. Og vi har veldig fokus på det. Og vi tenker at det er sunt å tenke sånn. Men det er faktisk ikke sunt å tenke sånn. Det er faktisk ikke Guds måte å tenke på. Gud er ikke syndefokusert. Han er ikke fokusert på alle dine synder. Han har fokusert på hvem du er, hvem du nå virkelig er, at du er en sønn og datter av han, at du er i ham og så videre. Og det er det han ønsker at du skal opptage. Det er det han ønsker å grunnfeste deg i. Det er det han ønsker å overbevise deg om, er hvem du er i ham. Han ønsker at du skal få tro på hvem du er i ham. Han ønsker å overbevise deg om at du ikke tror på ham, eller at han ønsker å overbevise deg om hvem han er. Det er det han ønsker å overbevise deg om. Og han kommer ikke for å peke på alle synder i livet ditt. Men han kommer for å hjelpe deg så at du kan, også kan bli løst ifra de løgnene, og at du kan bli reprogrammert, så at du begynner å se hvem du er. Og det er det som han ønsker. Så løsningen er ikke å være syndesentrert, men løsningen er å forstå at jeg som kristen er allerede død til synd. Og syndens problem tok Jesus på korset. Den tok han hånd om på korset. Så problemet er egentlig ikke din synd, men problemet er at du ikke ser hvem du virkelig er. Du har et identitetsproblem. Du har ikke et syndeproblem egentlig. Som en kristen så har du faktisk ikke et syndeproblem. Og noen vil reagere på dette her og tenke, nei, det kan ikke stemme. Men det er sannhet. Det er at du har egentlig ikke et syndeproblem, for du er en ny skapning. Det gamle er borte, så alt har vært nytt, og så videre. Så det er det egentlig deg. Men ditt problem er ikke et syndeproblem, men ditt problem er et identitetsproblem. Du ser ikke hvem du virkelig er. Og Jesus også ønsker å peke på at du er en ny skapning, at du er en sønn, eller at du er en datter av Gud, at du er hellig, at du er rettferdig, og du er utvalgt av ham, og så videre. Så når du har gjort en synd, så peker ikke Gud på synden og sier at hvordan kunne du gjøre noe slik? Hvordan kunne du, liksom, du som er sånn og sånn, og du er predikant, og du er dette her, og hvordan kunne du gjøre dette her? Nei, det er ikke slik som Gud er. Han vil gjerne ønske å minne deg om den du virkelig er. Det er det han ønsker. Han ønsker å minne deg om husk at du er min sønn, husk at du er hellig. Husk at de tingene som du gjør er egentlig ikke din rette karakter lenger. Det er bare en innbygd karakter, det er bare en opptrent karakter, det er bare en programmert karakter. Det er ikke hvem den du virkelig er. For du er i meg, og jeg er i deg, og du er min sønn. Og det er det som gjerne Gud hele tiden vil minne deg på. Det er at du er min sønn. Du er min datter. Jeg elsker deg. Du er verdifull. Du betyr noe for meg. Jeg elsker deg, og du er rettferdig. Du er hellig. Det er det som Gud ønsker å minne deg om når du har syndet. Han ønsker å minne deg om din karakter. Dette er ikke deg. Du trenger ikke å gjøre det. Du trenger ikke å ligge under for disse tingene her. Sånn. Du trenger ikke å gjøre disse tingene. Du har død til synd. Så hvorfor skal du lenger leve i dem? Hvorfor skal du lenger gjøre dem? Vite at jeg kan fylle alle. Jeg har fylt alle dine behov. Vit dette her, at jeg har fylt alle dine behov. Du trenger ikke å prøve å fylle dette behovet med noe annet. Jeg har fylt alle dine behov. Så Gud ser deg ikke for hva du har gjort eller hva du gjør. Men han ser deg ut fra din nye skapning. Han ser deg den som du virkelig er ut fra den nye skapningen. Og at han ser deg som sønn og datter av ham. Og du vet at du faller ikke, din identitet som sønn og datter er ikke noe som du mister når du synder. Og du kan velge å gå bort fra din far og fornekte din far og så videre, og ikke være en kristen lenger og så videre. Men du er fremdeles en sønn, eller en datter av din Gud, din far i himmelen. Og uansett så er du faktisk en sønn og datter av Gud. Og selv om du gjør feil, selv om du synder og så videre, så tar det ikke det bort den sannheten om din sanne identitet i Gud. Hvem du virkelig er i Gud, hvem du er skapt til å være. Og alle mennesker er skapt av Gud også, det han har skapt i Guds bilde, alle sammen. Og alle mennesker har egentlig blitt reprogrammert på en eller annen måte. Og mange karakterer som de ikke-kristne har også er ikke den Gud egentlig hadde skapt dem til å være. Men de har ikke oppdaget den nye naturen, de har ikke oppdaget hvem Gud er, de har ikke oppdaget dette her, og de trenger å ta imot denne gaven som tilgivelse og disse tingene. De trenger å ta imot disse tingene. Men de ser ikke det. Deres øyne har blitt forblindet. Og det er her som vi trenger å gå ut og fortelle de gode nyhetene. At de også er sønner og døtre av Gud. Men de er bare bortkommende sønner og døtre. De har ikke funnet ut veien tilbake til sin fars hus ennå. Men deres sanne identitet og din sanne identitet er at du er en sønn og døtre av Gud. Og du mister ikke den identiteten faktisk ved at du synder heller.
Og jeg håper du ser det, at det i din sanne identitet, og det når du kommer til Kristus, det når du blir i Kristus, at du begynner å finne tilbake igjen til den du virkelig Uten Kristus så vil du ikke klare å finne det. Da vil du tro at det de negative tingene du gjør og så videre, det vel deg, og det ikke noen vei ut av det. Du vil ikke finne tilbake til hvem du virkelig du vil ikke finne tilbake din fars hus hvis ikke du velger å være i Kristus. Og så jeg håper at du ser disse tingene og ser dette bildet her sånn. Og jeg har ikke sett dette så klart før faktisk før nå de siste månedene, dette med at vi alle mennesker faktisk sønner og døtter av Gud. Det noen som ikke ønsker å være det, som har fornektet Gud og som ønsker å ha djevelen som far. Han ikke deres ekte far, men det mange som velger å ha djevelen som far allikevel. Fariserne hadde på en måte så hadde de valgt egentlig djevelen som far. Paulus, eller ikke Paulus, men Jesus sa dette her. Dere har djevelen som far. Dere har valgt djevelen som far. Og det var ikke det at de ikke var skapt av Gud. At de ble ikke født av djevelen på en måte. Men de hadde en karakter, og de hadde valgt egentlig gjennom å tilbe religionen sin ved å tro at de var perfekte og så videre, så hadde de egentlig valgt fienden som, eller djevelen som far. Så det går an å velge han som far. Men din rette far er din Gud og din far i himmelen. Uansett om du en kristen eller ikke, men du kan velge å komme tilbake til din far. Og hvis du lytter på den undervisningen, og du ikke kristen, så vil jeg oppfordre deg til det akkurat nå, å ta imot denne gaven som tilgivelse her, og komme tilbake til din fars hus. Han lengter etter deg, han ønsker at du skal komme tilbake igjen til ham, og han lengter etter deg. Så kom tilbake til din fars hus, kom tilbake til Gud som elsker deg, som ikke vil avvise deg når du kommer tilbake til ham, men som virkelig elsker deg. Så jeg vil bare oppfordre deg til å finne tilbake igjen til din far. Og bare be til Gud, du ser at jeg har gått vekk fra deg, du ser at jeg har syndet imot deg, og så videre. Men jeg ønsker å vende meg om til deg, jeg ønsker å tilhøre deg nå. Og du kan bare be, dette her er veldig enkelt, og gjør det veldig, det er veldig enkelt å bli kristen, det er det. Og bare jeg ser det at du har gått vekk fra din far, og du kan velge å snu deg om og vende deg til din far igjen, og komme tilbake til din fars hus, det er den som din rette far. Du kan ikke ha djevelen som far lenger. Du kan velge å ha Gud som far og ikke djevelen som far. For Gud, han din ekte far. Sånn som han lengter etter deg. Så dette her er det jeg skal si helt til slutt. Og det er to viktige sannheter helt til slutt her. Sånn. Det ene som jeg snakker om, det er at du kan kontrollere dine følelser fordi du en ny skapning. Fordi Jesus bor i deg, og du i ham. Derfor kan du kontrollere hva du tenker, og hva du føler, og hva du sier. Og selvkontroll er også en av åndens frykter som allerede har gitt deg på innsiden. Og fordi du en kristen, derfor kan du også velge den veien som Gud har for deg, og de negative følelsene trenger ikke lenger å lede deg eller dominere deg på noen måte. Så jeg håper at undervisningen i dag har fått lov til å hjelpe deg på mange måter, og jeg har en del igjen av den undervisningen, og den siste delen er egentlig så er det litt sånn avsluttende i dag, egentlig. Men neste delen handler litt om dette her med, jeg skal nevne litt om dette med Jesus, altså Jesus vår store forbilde egentlig. Ikke bare egentlig, men han vårt store forbilde, og han gikk gjennom mange tøffe ting, vanskelige ting, men han lot seg ikke følelsene på en måte styre seg og så videre, og jeg skal snakke litt om det, hvordan vi kan oppleve å vinne seier, selv om vi har opplevd fred og glede, selv om vi har tøffe omstendigheter som kommer vår vei.